alle sammen, og god morgen. I dag så er det 3. desember. Kampen om å stå opp er egentlig like slitsom hver eneste dag. Dagens luke. Hva er for stor til å komme i dagens luke? Makeup-mekka sitt highlighting palette. Highlighterne deres er dritgode. Jeg hadde fargen Glitz og Passionate. Glitz syntes at jeg var litt for, eller syntes at jeg var litt for grå på meg. Men Passionate var liksom favoritt highlightfargen min, og den var bare dritfin. Se, så finner jeg. Det er helt sinnssykt pigmentert, da. Hallo, nå er jeg hjemme igjen fra skolen, og jeg tenkte faktisk bare å legge meg og sove litt. I hvert fall legge meg og se litt på serie, spise litt, og så redigere dagens video, altså gårsdagen, når dere ser det her. Først jeg gjør når jeg kommer hjem, er å gå på klesrommet, for der er det varmt, for jeg har ovnen her. Og så tar jeg av meg buksa. Og så nyter jeg det. Først så må jeg tisse. Det er min dag i dag. Tisse og se på Modern Family og spise. I dag så tenkte jeg å teste ut Makeup Mecca sin Magic Makeup Remover. Den fikk jeg da i julekalender på lørdag, så jeg tenkte da å se om den faktisk funker. De annonserer for den hele tiden, og folk sier at den er så bra og sånne ting, men jeg skjønner ikke hvordan den kan være så bra, fordi det eneste du skal gjøre er å ta på vann. Så vi får se. Nå har jeg ikke på meg veldig mye sminke, jeg har litt sånn pudder foundation, så jeg får liksom ikke testet den ut så mye i dag, men jeg tenker kanskje at jeg kan teste litt mer en annen dag, sånn. I løpet av uka, men i hvert fall teste litt nå da. Dere kommer ikke til å se noe særlig forskjell, det gjør vi sikkert ikke heller. For å se om det er noe igjen, så kan vi ha bare brukt toner. Fordi da ser man det jo på en hvit cotton pad, liksom. Ingenting. Den er litt sånn svart på en måte, eller litt mer grå, men det er fordi den pleier liksom å bli det, fordi man har møkk i huden. Men den har i hvert fall fjernet all av den pudder foundation som jeg hadde på da. Jeg vet ikke hvordan den har fjernet mascara eller noen ting, jeg får ikke testet det heller siden jeg har vipper. Men, ja, vi må bare se videre. Gjerne kommentere hvilken julekalender som dere ser på, fordi jeg synes egentlig at utvalget til julekalender i år er skikkelig dårlig. Før så har jeg sett på Julesvingen og Juleblåfjell, og Unge Fleksnes for så vidt, men det er nå borte fra YouTube. Vær så god. Jeg skiftet til en T-skjorte, fordi den hettegenseren jeg hadde på, det var kjæresten min sin. Og hvis jeg skal til han, og jeg vet at hvis jeg tar med den til han, så kommer han til å ta den tilbake. Noe som jeg ikke har lyst til, så derfor. Så er jeg litt lur. Nå må jeg bare pakke med meg tingene mine. Jeg må ha med meg historieboka mi, som er drittung. Og det var egentlig det. Nå er han her, så da måste jeg gå.